I dag det IPA som står på menyen. Her har jeg 2 IPA-sett som heter Svaberg IPA. Det ene et all grain kit som jeg skal brygge selv. Det andre et fresh wort kit fra ølbrygging.no som jeg bare skal fermentere og tørrhumle. Ideen at jeg har lyst til å sammenligne hvordan disse blir som ferdige produkter. Hei, velkommen til bryggekanalen min. Jeg heter Espen, og dette Hoppygeek bryggeri. Som jeg nevnte innledningsvis, så det 2 IPA'er i dag som skal brygges. Det ene skal jeg brygge som en full bryggedag med all grain kittet her. Det andre et fresh wort kit. Ideen at jeg har lyst til å sammenligne hvordan disse blir som ferdige produkter. Fresh wort kit og IPA burde jo egentlig være noe av det samme, men ifølge oppskriften på disse 2 settene så det ikke helt like. Man skulle jo tro at siden det det samme kittet, så skulle alt vært helt likt, men hvis jeg ser nærmere i oppskriften her, så ser jeg at på fresh wort kittet så det litt mørkere. Det har en EBC på 17, mens all grain kittet har en EBC på 10. Så fresh wort kittet blir da litt mørkere enn all grain kittet. I tillegg så alkoholinnholdet litt forskjellig. Vi ser i oppskriften at alkoholprosenten 6,5% på fresh wort kittet og 6,7% på all grain kittet. OG og FG litt forskjellig. Fresh wort kit har OG på 1,060, og OG-en på all grain kittet skal være 1,063. Så får vi jo se hva jeg ender opp med etter hvert da. FG-en 1,010 på fresh wort kit og 1,012 på all grain kittet. Tørrhumle, både mengde og type litt forskjellig mellom disse 2. På fresh wort kittet så det 30 gram citra og 30 gram mosaikk som skal tørrhumles de siste 3 dagene før tapping. Altså 60 gram totalt, mens på all grain kittet så det 50 gram mosaikk som skal tørrhumles i 5 dager. Så her får vi jo potensielt 2 litt forskjellige øl, selv om det Svaberg IPA begge deler. Men kanskje bryggemetoden på fresh wort kittet gjør at det blir noenlunde det samme til slutt. Det blir spennende å teste. På slutten av den videoen her så kommer jeg til å teste disse 2 når de ferdig. Så det bare å følge med helt til slutten. Begge disse settene har jeg kjøpt på ølbrygging.no. Og et all grain kit, det jo sånn som vi kjenner det. Vi får med malt, og vi får med gjær, og vi får med humle som trengs for å brygge hele settet fra start til slutt. Mens på fresh wort kit så får du 15 liter ferdig vørter. Så du slipper å brygge, men du må allikevel gjære det selv og tørrhumle det. Så du får med humle til tørrhumling og gjær. Det samme type gjær som brukes i begge disse. Det en Lallemann Bry 97, og vi bruker 2 pakker i dag. Nå har jeg satt vannet til varming her. Vi nå på 43 grader, skal opp til 65 for å meske maltet som ligger i fresh grain kittet. I tillegg så har jeg cirka 18,5 liter meskevann, 11 liter skyllevann, så vi får litt over 29 liter til sammen. Det vil gi 20 liter ferdig brygg. Her har jeg som sagt 15 liter ferdig vørter, og i ølbrygging sine fresh wort kit så skal du tilsette 5 liter vann, så du får 20 liter til gjæring der også. Det passer jo fint til de fatene jeg har, som 19 liters Cornelius fat. Svaberg IPA en lettdrikkelig og lys IPA med amerikanske humler. Citra og mosaikk amerikanske humletyper som gjør dette til en American IPA. Dette en av mine favoritt-IPA'er, men jeg har faktisk aldri brygget den selv fra All Grain Kit. Jeg har
brukt dette Freshwork-kittet 2-3 ganger, og liker det virkelig godt. Så det blir spennende å se nå hvordan det blir fra Allgrain når jeg brygger alt selv. Hvilke resultater vil jeg få da? Vil jeg treffe OG? Vil jeg treffe FG? Vil den bli bedre enn Freshwork-kittet, eller vil det smake noenlunde likt? Gjærtypen jeg skal bruke i dag Lallemann BRY 97. Det en gjærtype som jeg har brukt et par ganger før, og den gir en ganske sitrusaktig smak til IPAen. Og har du sett noen av mine tidligere videoer, så vet du at jeg liker sitrussmak på ølet mitt. Jeg har opplevd at BRY 97 ganske potent, og at den stormgjæringen ganske voldsom. Siste gang jeg brukte den, så måtte jeg tørke gjæringsskapet mitt ganske grundig, fordi det hadde sprutet litt utover. Så det blir spennende å se om det skjer igjen. Jeg planlegger i dag å gjære en av disse i gjæringsskapet, som holder helt konstant temperatur, og så må jeg gjære en utenfor gjæringsskapet, nede i kjelleren, som også holder rundt 19 grader. Så forhåpentligvis så blir ikke det en avgjørende faktor for smaken. Jeg håper jo at jeg klarer å gjære på noenlunde lik temperatur. Den skal gjære på 20 grader. Så det passer jo egentlig bra at kjelleren holder en 19-20 grader. Og så har jeg gjæringsskapet mitt, et kjøleskap med Inkbird og en varmeplate, som også holder 20 grader ganske konstant. Da har jeg nådd riktig temperatur på 65 grader, så nå skal jeg få blandet inn maltet og la det stå og meske i 1,5 time. Da blander jeg inn cirka halvparten pluss minus, og så rører jeg godt, og så tar jeg resten etter hvert. Støve litt. Det cirka litt i overkant av 5,5 kilo malt i dag. 4,8 kilo med pilsnermalt, og så det 400 gram med dextrin og 400 gram med Munich Light. Og her gjelder det jo som alltid å unngå klumper med malt som ikke blir vått, for da får du mindre effektivitet. Sånn, da kan jeg ha resten oppi, tror jeg. Sånn, da har jeg fått rørt maltet godt inn. Nå det ikke noe klumper igjen, som jeg ser i hvert fall. Så da skal jeg sette på resirkulasjonsarmen og sørge for at dette kan stå i 1,5 time. Oppskriften sier 1 time, men jeg har noe å gjøre etterpå, og 1,5 time passer derfor litt bedre for meg i dag. Da har den stått og mesket i 1,5 time. Jeg har vært ute og øvelseskjørt med eldstedatteren min, og vi overlevde begge to. Og nå jeg snart ferdig med å skylle med 11 liter skyllevann. Så da vi snart klar for kok. Sånn, det var det siste av skyllevannet. Så nå det bare å la det renne helt ut, og så få den opp til kok, og la den koke i 1 time. Så skal vi ha i 15 minutters humle, og 5 minutters humle, og en humletilsetning på hoppstand. Det vil si at når jeg begynner å kjøle ned, så stopper jeg på rundt 90-85 grader, hiver opp i humletilsetning, og la den stå i 15 minutter før jeg fortsetter nedkjøling. Det blir bra.
Da har jeg desinfisert 2 sånne gjæringskar, og resten av utstyret som skal brukes, det er lokk, det er kran, det er gjærlås og litt sånn diverse. 2 tilt skal jeg bruke i dag. Jeg bruker en gul tilt på Allgrain-kittet, og så bruker jeg en rød tilt på Freshwork-kittet. Fordi Freshwork-kittet skal jo bli litt mørkere enn Allgrain-kittet, så da passer det bra med litt mørkere tilt til den. Nå har jeg koblet til motstrømskjøleren her, til krana, og kjører det nå i retur ned i vørteren. For nå skal jeg desinfisere kjøleren. Så det tar noen minutter, og så skal jeg få temperaturen ned til rundt 85-90 grader for hoppstand-humle. Så det er det som foregår nå. Så da starter jeg pumpa. Sånn. Da går vørteren gjennom pumpa og ned til grandfaderen igjen, og så kjører jeg på litt vann for å kjøle litt. Sånn, da er tempen på omtrent 85 grader, så da hiver jeg opp i humla, og så lar vi den bare stå der i 15 minutter. Mens nå Allgrain-kittet står og godgjør seg med hoppstein-humla, så skal jeg prøve å få Freshwork-kittet i gjæringskaret. Det bruker å være litt spennende hver gang. Noen ganger blir det en del søl, andre ganger går det ganske greit. Det er jo en stor eske, eller en stor pose, med 15 liter vørter som skal opp i karet uten å søle alt for mye. Det er ganske tungt og uhåndterlig. Sånn ser altså Freshwork-kittet ut. Da er det om å gjøre å prøve å få innholdet i den posen over i gjæringskaret, uten å søle alt for mye. Karet er desinfisert som sagt. Jeg la på et lokk med aluminiumsfolie, og så får vi bare prøve å se. Det gikk jo overraskende bra. Minimalt med søl. Det er jeg fornøyd med. Da har jeg 15 liter vørter. Så da fyller jeg på med 5 liter vann. Og her har jeg egentlig ikke gjort noe spesielt med vannet. Jeg tar rent vann fra springen. Det har jeg gjort før, også med det settet her, og det har fungert fint. Så det er ikke noe sånn at jeg koker opp vann og desinfiserer det på den måten. Det var 3 liter. Og det var 5. Så blander vørter og vann litt ekstra sammen. Her er det jo litt vanskelig å få en pålitelig OG-måling. Og det er fordi at jeg vet ikke helt om vannet har blandet seg 100% med vørteren. Så du kan få litt forskjellig OG fra hvor du tar sample fra. Så jeg velger å ikke gjøre det nå. Men jeg kommer til å legge opp i en tilt, og så ser jeg bare forskjellen på det tilt viser til å begynne med, og det tilt viser når gjæringen er ferdig. Så har jeg cirka alkoholprosent. Hva er det oppskriften sier at den skal ha en OG på 1060, så da tenker jeg at da har den sikkert det. Så da håper jeg det er korrekt. Så da tar jeg også, pitcher jeg gjær. Desinfiserer pakken litt. Fram med en saks, desinfiserer den. Klipper det opp. Sånn, det er jernpitcha, og så skulle vi ha en rød tilt. Skal vi se om vi finner den. Sånn, der har vi rød tilt. Da går den oppi sånn. Sånn, og så var det gjærlås. Der har vi den. Da er den klar til å gjæres, så da bærer jeg den ned. Da har jeg 5 minutter igjen av hoppstand på den, og da begynner jeg nedkjøling av den og overfører den til det andre gjæringskaret. Da er vi straks klar til å sette i gang motstrømskjøleren. Der piper den for at den er ferdig, så da er det bare å sette i gang.
Først pumpa, åpne opp for den, så sett i gang kaldtvannet. Så gjør jeg klar gjæringskaret, og legger slangen opp i gjæringskaret. Her har jeg også et vørtometer, som måler temperaturen på vørteren som går igjennom, som avkjølt. Så da vet jeg hvor varmt eller kaldt det som havner i gjæringskaret I dag skal det jo være rundt 20 grader. Så da kan jeg justere kaldtvannet så jeg matcher 20 grader. Da har jeg fått 20 liter I karet på All Grain kittet også. Veldig fornøyd med nøyaktig 20 liter. Så da gjelder det å pitche gjær og legge I tilten og få på lokket på den også. Sånn, da bryggedagen ferdig, eller brygginga ferdig. Nå det rengjøring som står igjen. Om cirka 2 uker så kommer denne til å være ferdig, og da kommer jeg til å teste det og legge ut resultatet om kun noen få sekunder. Så følg med litt til. Ja, så vi her da. Jeg brygga de 2 versjonene av Svaberg IPA I midten av mars. Og nå vi godt inne I siste halvdel av august. I bryggedagsvideoen så lovet jeg å komme tilbake med en sammenligning av resultatene, og her den. Men jeg må innrømme en ting. Jeg hadde opprinnelig planlagt å sitte her med 2 fulle glass med øl. Tabben. Begge fatene var tomme før jeg rakk å filme avslutninga. Det kanskje det beste tegnet på at øl var godt, men fryktelig upraktisk når man driver en YouTube-kanal. Så I dag får du rett og slett en oppsummering av notatene mine og det jeg husker. La oss begynne med det mest åpenbare, fargen. Her var det Fresh Wort-kittet som ble litt mørkere I glasset, mens All Grain-kittet ble litt lysere. Det var ikke en dramatisk forskjell, men tydelig nok når glassene ble stilt opp side om side. Det kom egentlig ikke som noen overraskelse, for I oppskriften så stod det jo faktisk at Fresh Wort-kittet skulle bli mørkere enn All Grain-kittet. Jeg kan ikke si helt sikkert hvorfor, men jeg har et par mer eller mindre gode forklaringer. En mulig grunn Maillard-reaksjonen, og det en reaksjon som gjør at for eksempel brødskorpa blir brun, eller biffen får den deilige stekeskorpa. Og det kan faktisk gi smak og farge I øl også. Men det kan også komme av at produsenten av Fresh Wort-kittet har brukt en litt annen maltblanding, eller et litt annet forhold med malt, enn I All Grain-kittet. Jeg vet ikke helt sikkert hva som årsaken, men det jo helt tydelig at resultatet ble forskjellig. Når det gjelder styrken på ølet, så ble det en ganske markant forskjell faktisk. All Grain-kittet havnet på 7,1%, mens Fresh Wort-kittet havnet på 6%. Og det jo litt artig, for egentlig så skulle de være ganske like I styrke. All Grain-kittet var beregnet til 6,7%, og jeg fikk jo litt mer ut av det enn som så, mens Fresh Wort-kittet var beregnet til 6,5%. Men der havnet jeg altså en god del under. Hvorfor? Vel, jeg har et par teorier. På All Grain-brygget så traff jeg kanskje ekstra godt med meskingen, og fikk ut mer sukker enn kittet beregnet. Og mer sukker, det betyr jo mer mat til jern, som igjen betyr mer alkohol I ølet. På Fresh Wort-kittet derimot, der hadde jeg litt høyere gjæringstemperatur de første dagene enn optimal temperatur, og det kan ha gjort at jern stresset litt ekstra og ikke fikk gjort jobben sin like effektivt hele veien. Kombiner det med mulige små måleavvik, og resultatet ble at ølet havnet lavere enn forventet. Så summen ble at det ene ølet det ble litt kraftigere enn forventet, og det andre ble litt snillere enn forventet.
Når det gjelder smaken, så var begge ølene like gode, men hadde ulik karakter. All Grain-brygge hadde mer kropp enn Fresh Wort-kittet. Og med mer kropp så mener jeg at ølet hadde en litt fyldigere smak i munnen, og hadde litt mer komplekse smaker. Det blir en øl som føles mer robust når du drikker den. En mulig grunn til det her, det er jo bryggemetodene i seg selv. Når du brygger All Grain hjemme, så trekker du ut all sukkeret og smakene direkte fra malten selv. Og man har full kontroll på mesketid og temperatur. Det kan gi mer komplekse smaker og mer fyldig i ølet. Fresh Wort-ølet var derimot litt renere og enklere i uttrykket. Den var lettere å drikke og litt mer rett fram i smaken. Det kan være flere grunner til det. Fresh Wort-kit er kokt og konsentrert på forhånd, og blandet med vann før utgjæring. Når man blander ut en konsentrert vørter med vann, så fortynnes både sukker og smaksstoffer. Og det kan igjen føre til en litt renere og enklere øl. I tillegg så kan jo en høyere starttemperatur på gjæringa, sånn som jeg hadde, også gi et renere og enklere uttrykk. Alt i alt så kommer kanskje forskjellene i munnfølelse av en kombinasjon av bryggemetode, konsentrasjon og utgjæring. Begge ølene smakte veldig godt, men jeg gir altså litt forskjellige opplevelser når man tar en slurk. Så, hva har vi lært av denne lille testen her? All Grain-brygge ble litt lysere, sterkere og litt mer kompleks enn Fresh Wort-kittet. Det føles som en øl med litt ekstra tyngde og kompleksitet. Jeg merket at det var lagd fra bunnen av, med full kontroll på mesking og temperatur. Fresh Wort-kittet ble derimot litt mørkere, litt svakere og mer lettdrikkelig enn All Grain-kittet. Smaken, den var enklere og renere. Helt perfekt hvis du bare vil ha en øl som glir rett ned uten for mye styr. Den litt høyere starttemperaturen på gjæringa, pluss det at kittet allerede var kokt og blandet ut med vann, det gjør nok sitt for det resultatet. Så, hva er konklusjonen? Små forskjeller i metode, konsentrasjon og gjæring kan gi ganske forskjellig øl, selv når oppskriftene ser helt like ut. Men uansett hvordan man vrir og vender på det, så smakte begge ølene veldig godt. Har du sammenlignet Fresh Wort-kit med All Grain av samme øl? Del gjerne erfaringene dine i kommentarfeltet under. Jeg er litt nysgjerrig på hvilke resultater du fikk. Og hvis du vil se hvordan jeg brygga et annet øl med helt ulik stil og smak, så se gjerne på den videoen som dukker opp her.